God natt, Erling. Natta, Bernt. Sov godt, da. Du også. Sov i ro og god natt. La, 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 la. La, la, la. La, la, la. Du, Erling. La, la, Erling, la, la. Er det du som synger? Ja, visst. Jeg bare synger en liten voggevise til meg selv for å sovne. Å ja, ja vel. Men kan du synge den litt lavere, bare litt lavere, for den holder meg våken? Klart, jeg kan det, Bernt. Ja, fint. Jeg vil jo ikke at du skal være våken når jeg sovner. Nei. Så jeg skal synge den lavere. Gjør det. Sov i ro, og god natt. La, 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 la. La, la, la. Du, Bernt? Bernt! Mm. Synger jeg lavt nok? For jeg kan synge enda lavere også. Ja, for nå synger jeg omtrent så høyt. Sov i ro, og god natt. Men jeg kan synge enda lavere. Jeg kan synge omtrent sånn. Sov i ro, og god natt. Det er jo veldig lavt, da. Ja, syng lavt. Veldig lavt. Jeg prøver nemlig å sove. Alt i orden. Jeg kan synge enda lavere, jeg. Sov i ro, og god natt. La, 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 la. La, la, la. Har ikke det lavt? Ante ikke at jeg kunne synge så lavt, jeg. Kunne nesten ikke høre meg selv. Lurer på om jeg kan synge enda lavere. Jeg prøver. Åh, Erling, hva er det du holder på med? Var ikke det ordentlig lavt? Jeg hørte det ikke selv engang. Kunne du høre det? Nei, jeg kunne ikke høre det, Erling. Men Bernt. Hvis jeg synger så stille, da holder jeg ikke deg våken. Nei, du gjør ikke det. Men Bernt, hvis sangen min ikke holder deg våken, hvorfor sover du ikke da? Hæ?